Au! Oh, idiot! Au! Minibanken! Bra! Si fra hvis du ser noe da! Ja da, jeg skal følge med her! Vi er rike! Hei, det står fyr i tatt bilder av oss jo! Vi tar den! Uh-oh! Orker ikke løpe mer. Nå har vi deg! Harry Potter? Han tryllet han bort! Ikke se på meg, ja! Dromedarius! Stormtroopius! Jack Sparrowius! Edderkoppius! Hva er en edderkopp? Jeg blir så forbanna! Hæ? Hva? Glemte armen. Har du sett noe til disse tjuvene? Nei, de er fordufta.